I dag sykepleien egen profesjon, som selv utvikler og forvalter sitt kunnskapsgrunnlag. Det vil si at vi driver med forskning på vårt eget fag og for vårt eget fag. I sykepleiens pionertid, da Florence Nightingale i 1860 etablerte en sykepleieutdanning, og 100 år fram, så var det i hovedsaken legens fagkunnskap som la grunnlag. Og når vi ser, det vil si at vi så egentlig sykepleie gjennom legens briller. Egen kunnskapsutvikling, det kom først etter den andre verdenskrig, og det var særlig på 50-, 60-, 70- og 80-tallet at den begynte å utvikle ulike sykepleieteorier. Og utgangspunktet for den utviklingen, det var jo den velstanden som skjedde etter andre verdenskrig, da det ble en vekst i helsesektoren, og det var en medisinsk framskritt, det kom flere yrkesgrupper inn, og det var behov for å klargjøre hva sykepleie er. Så da begynte en del å diskutere, hva sykepleiens fokus? Hva tilnærmingen til pasientens situasjon? Hvordan skal vi utøve sykepleie, og så videre. Hensikten med dette, det var jo både å avgrense mot andre profesjoner, disipliner, sånn som ikke minst legen, men også etter hvert fysioterapeuter, ergoterapeuter, sosionomer, og så videre. Og så var det behov for å klargjøre hva studentene skulle få undervisning i. Utviklingen av sånne overordnede sykepleieteorier som det var i starten, de var ganske på en måte litt abstrakte. For da begynner man å klargjøre hvilke begreper er sentrale og hvordan er sammenhengen med disse begrepene. Og det er jo da grunnlaget for hva som er sykepleiens mål, hvilke ansvar og roller vi skal ha og hvilke metoder vi skal bruke. Men det vil også påvirkes av den vitenskapsforståelsen av vitenskapsteori i tillegg. Her er en skisse som viser litt av hvordan sykepleiens oppbygning er. Altså at i grunnlaget ligger i det som er den nederste grønne boksen der, som sier noe om på en måte det som er hva slags menneskesyn har han, hva forstår han med pasienten, er det pasienten er opptatt av, eller er han mer opptatt av relasjonen mellom pasient og sykepleier, hvilken forståelse har han av helse, hvor mye trekker han omgivelsene inn. Teoretikerne gjør dette litt forskjellig, men alle har med disse fire grunnbegrepene. Og hvordan han ser på dette, det får konsekvenser for hva han vektlegger av hva som er sykepleiens mål og hensikt. Er for eksempel fokuset veldig på grunnleggende behov, så vil jo det bli at den får tilfredsstilt det. Er fokuset mye på at den skal få en god relasjon mellom pasient og sykepleier, så vil jo det gå mye på kommunikasjon og samhandlingen inn i det. Da vil det bli målet mer i forhold til det. Det har utviklet seg i ulike teoretiske retninger, og det som er beskrivet som det fire største, det er jo behovsteoretikere, altså behovsteori, det er relasjonsteori, det er systemsteori, og det er omsorgsteori. Etter 2000, når man hadde drivet med de overordnede sykepleisteorier, så begynte det å bli behov for mer å se på mer avgrensede deler. Sånn at i dag så forsker han lite på de store, mer abstrakte teoriene. I dag ser han på mer handlingsorienterte og konkrete teorier knyttet til en avgrenset situasjon. Som for eksempel å se på smerter, smerteforskning, hvordan det har for ulike yrkesgrupper å si. Det med håp for pasienten, hva er det å si? Hva vil det si å ha livskvalitet når du har en ulik type sykdom, og så videre. Og her er det basert mye mer på å teste ut dette og kartlegge inne hos pasienter, altså mange pasienter, sånn at dette bare er en teoretisk beskriving, men her er det også knyttet med empirisk forskning inn. Så hvorfor skal vi ha all denne teorien da, sånn, når jeg sier at noe er abstrakt og ikke bruker så mye i dag, og denne enkelt mer detaljerte, konkrete? Jo,
Det jo fordi at teorier, det man gir et kart, hva vi som sykepleier skal fokusere på. Slik at vi for eksempel ikke bruker legens briller da, for å beskrive sykepleie. Det klargjør sykepleiefokuset. Det letter kommunikasjonen mellom sykepleiere. Vi vet at når vi prater om grunnleggende behov, så har vi en felles forståelse av hva grunnleggende behovsforståelse er innenfor sykepleie. Det klarer å klargjøre sykepleiens rolle i samarbeid med andre yrkesgrupper. Det ikke minst viktig nå, når det mye mer fokus på tverrprofesjonelt samarbeid. Pasienter ligger kort inne på sykehus, og vi må samarbeide med både i primærhelsetjenesten og inne på sykehus, sånn at vi må på en måte vite hva det sykepleien skal fokusere på, og hva det andre da kan jobbe med, eller vi fokuserer selvfølgelig på hva vi gjør. Det også viktig når man skal altså veilede ut i praksis, hva det vi skal samle opplysninger om pasienten i forhold til? Hva det vi skal dokumentere? Det vi jo lovpålagt å drive med dokumentasjon. Hva det som sykepleiens domene i forhold til å dokumentere om pasientens situasjon? Den skal også gi jo det av retning for hva vi forsker videre på. Sånn som de store teoriene gjorde det mer abstrakte til de nye teoriene, har vært utgangspunkt for det mer spesifikke og konkrete mellomteoriene. Og så skal det legge selvfølgelig grunnlag for utdanningen, altså organiseringen av utdanning i sykepleie. Så sykepleieforskning, det først og fremst studier som bidrar til å bedre sykepleiepraksis. Men som jeg prøver å si nå, så kanskje ikke alle, det ingen teorier som griper hele virkeligheten, for alle ser på litt ulike ting, sånn at vi nødt for å ta bruk ifra ulike teorier. Og vi tar i bruk ifra behovsteori, og vi tar i bruk ifra relasjon med kommunikasjon og samhandling med pasienten, og vi tar i bruk det andre teorier. Sånn at det viktig at den ikke låser seg til en teori, og samtidig at den bruker det som den nyeste forskning innenfor for eksempel fenomener, sånn som livskvalitet, håp, smerter, kvalme og så videre.